Ja, romprister, det skjer rett på utsiden der. Det går rundt og rundt og ring rett her sånn. Han må jo være forsikret. Ape 20 mil. Eller kanskje han får 20 mil. Mats! Er du forsikret? Nei, da. Er du ikke? Hvis du blir skadet og ikke kan få noe lønn. Da blir det jo TV Norge som rykker på en smell, da. Ja. Har vi råd til TV Norge har råd til. Ja, men da er det bankers.